Norges nye utenriksminister Børge Brende har gjennom sin tidligere jobb i World Economic Forum hatt god kontakt med den kinesiske regjeringen, og nå håper Erna Solberg at Brende skal løse opp i det litt anspente forholdet til Kina. Og i den forbindelse, velkommen Kinas ambassadør, Hou Changqin. Nei, Hu Jintao. Hu Jintao. Hu Jintao. Velkommen. Tusen hjertelig takk. Det var trevlig å være her. Du ser smashing ut i hver Marianne. Tusen takk for det. Altså, du er jo her for å gi den nye utenriksministeren noen råd i denne litt anspente konflikten. Men aller først, kan du ikke redegjøre kort hva dette dreier seg om? Så klart jeg kan. Og det er bare så problemet er at Norge har havnet i en trøblete klype med en gang de ga fredsprisen til Liu Xiaobo. Ikke sant? Det er en skikkelig brøler. Eller som vi sier på kinesisk, Songkra, ta styrin xingda kvakadis. Og det betyr altså? Brøler. Ja, ja, nettopp. Men altså, hvordan ser du for deg at Brende skal løse opp denne konflikten? Jeg har ikke alle svar, jeg har bare fasit. Hvis jeg var Børge Brende, så ville jeg ha ikke gått direkte til president Li Xijing, men gå til statsminister Ye Xizhang. Og da vil jeg kanskje si noe sånn som, Ye Xizhang, chonkri, chastinamasa, agaravastinamasa. Og så svarer Ye Xizhang, chakrakonsiro, hutti sinilecci. Ja, for det betyr altså da... Det betyr, hvorfor snakker du med meg, Børge Brende? Du må heller snakke med Wubagu. Og det er... Koko! Wubagu, han er president i Folkerepublikken, selvfølgelig. Akkurat. Og da fortsetter samtalen, ikke sant? Ja. Wubagu sier, hoci, kakarassene! Og han svarer med en gang, hva er så marokkonsen? Og han sier ingenting. Han var, hei, hva er det så sa de nå? Og så sa han, sånn går kakarassene! Og han var, honga, sykjong, bomba, kinda, kava! Og alle sammen ler, ikke sant? Og han ler mest. Han var, han er skikkelig ruring. Og alle sammen sitter der og skoler bort på Børge Brende. Og Børge Brende bare sier, hva skjer nå? Ikke sant? Og de sier, tjonga, kogra, bare sier. Og de bare, Børge Brende, han er tullerusk. Beklager, det bare går litt fort her når jeg falt litt av. Kan du ikke bare prøve å være litt mer konkret? Altså, hva tror du vil fungere? Er det personlige samtaler, gaver, diplomatiet? Gaver! Gaver er en superduper måte å få i gang samtaler. Men det er også et minefelt, for å si det sånn. For eksempel, alle vet at Xi Jinping, han er veldig glad i blomster. Akkurat. Men kanskje alle helt solsikker, eller for glemmer. Mens Xi Jinping, han må du passe deg for, ikke sånn Børge Brende, for du vet sikkert at han har glutenallergi. Han har glutenallergi? Han har glutenallergi, ja. Å, ja vel. Akkurat. Ikke sant? Og da er det ofte som vi sier i Kina, Xinqia, kakrestenamasa selma, jakrestenamasa. Kjempeflott. Tusen takk for at du kom. Vil du ikke vite hva det betyr? Jo, det kan vi godt hvis vi har... Jeg skal fortelle deg hva det betyr, programleder. Det betyr en samelaks kan svømme veldig, veldig, veldig langt, men aldri til Norge, for vi har en ekstrem boykott, så Norge kan bare ryke og reise. Skikker og kaster det! Nei, jeg går også med dem! Jeg sier noe, hva sier det, Chelsea? Takk for at jeg fikk komme. Tusen takk for at du kom, Kinas ambassadør.